I forsøket så skal vi bruke fem hvite stoffer, sukker, salt, potetmel, natron og sitronsyre. Vi skal undersøke de stoffene og prøve å finne ut hvordan vi kan skille mellom dem ved å gjøre enkle kjemiske tester. Så det vi trenger er nå på å ta den med her. Du har for oss en liste av hva som trengs. Vi har fem reagensrør her, og alle de må merkes, så man ser hva som skal være oppe i røret. Dette var ikke så godt merket, så på det skriver jeg NA for natron. NA. Og så står det da SI for sitronsyre, SA for salt, SU for sukker og FO. For potetmel. Og det vi skal gjøre i den første testen, det er å sjekke om stoffene løser seg i vann. Når man gjør det, så tar man baksiden av skjeen her, og så får man bittelitt stoff ut, sånn som det her. Dette er salt, så det må jo oppi her. Her står det potetmel, eller po. Snu skjeen. Hent ut litt stoff. Og ned porøret, SU, sukker, la den ned i sukkerrøret, vi ser hvor vi har den, det er der, litt til, sånn, og sitronsyre har vi i et rør som står her, så vi kan kvelde det forsiktig over. Med. Da må du følge nøye med at du får rett mengde oppi her. Fikk litt mye. Kveldet litt tilbake. Oi. Det har vært over bordet der. Men det er ikke så nøye. Da har vi ett stoff igjen. Det er natron som vi har bak her. Og så tar jeg opp en skje, så stikker jeg ned i det der. Der jeg får litt natron opp, og det har jeg ned i natronrøret, som er her. Sånn. Så nå er det litt av hvert stoff i hvert reagensrør. Og da skal du ta et av de tomme glassene og ha vann i det. Ikke så mye vann. Sånn, det passer. Da har du en dråpeteller, som vi har her. Så suger du vann opp i den, og så sprøyter du det i hvert av de fire ørene. Og så tar vi de gule korkene som vi har her. De setter vi på hvert av rørene, sånn at de står bra fast. Trekk dem forsiktig ned først, og så helt ned til kanten der. Det var for nå. Så får vi si. Og til slutt får potetmel. Og den første testen går ut på at du skal ha bittelitt stoff i hvert rør, og så skal du riste det her i 10 sekunder, 10-15 sekunder.
skåret sukker. Og til slutt potetmel. Da vil du se at potetmelet skiller seg fra de andre ved at det ser ut som sånn melk. Det vil ikke løse seg opp. Når du venter litt der, så vil potetmelet ramle ned til bunn. Så den løser seg ikke i vann. Hvis du nå ser på potetmelet, så ser du at det holder på å ramle ned til bunnen her. Vi kan gå direkte over på del 2 av forsøket. Og da skal vi bruke rødkålsaft som er en god naturlig indikator. Og det her er da rødkålsaft, eller rødkålekstrakt, som noen kaller det for. Så det ser trent sånn ut på farge. Og til hvert av rørene så skal vi tilsette det her. Vi tar bare av korkene. Og så tar du en droppeteller, og så suger du opp stoff med den, og så har du den ned i hvert rør. Du trenger ikke å riste rørene. Og da ser du at det som skiller seg ut her er natron, som er blitt sånn blå-grønn, og sitronsyre, som er blitt rosa-rød. Mens de her har en lilla farge. Potetmelet, så ser du nå at det er hvitt stoff på bunnen. Så til nå så kan vi skille ut tre stoffer her. Potetmel, som har ikke løst seg i vann og har lilla farge. Sitronsyre, som løser seg i vann og blir rødt. Og natron, som blir sånn blågrønn. Og det løser seg også i vann.
Så det vi trenger å gjøre nå, det er å skille mellom de to siste stoffene. Vi kan ikke bruke bare de to testene til å skille mellom salt og sukker. Så det du gjør da, det er å kvelle ut alt sitronsyre, og så skjøller du røret. Sånn. Så skal vi nå ha ganske mye salt og sukker i de her rørene. Så vi må passe på at vi får rett stopp. Det er sukker. Da kan jeg bruke skjea. Så holder jeg det over, røret over her. Det er litt lettere å ha mye stoff oppi der. Sånn. Og så likedan med salt. Sett seg litt på kantene når røret er bløtt. Og så skal vi ha like mye vann som vi har sukker og salt i de her rørene. Så her skal det ganske mye vann oppi. Sånn tror jeg. Og sukker. Nå skal vi vel trent dit. Sånn. Så setter vi på korken igjen. Nå skal de her ristes i over ett minutt. Så jeg må riste begge de her stoffene i over ett minutt. Jeg bare fortsetter å riste de to. Ganske lenge nå. Skal vi se hva som skjer til slutt. Nå kan vi se hva som har skjedd. Hvis du ser på sukkeret her, du har jo noen bobler inni der. Men du ser ikke noe hvitt stoff. Så hvis vi lar den der stå nå, så kan du se på saltet i forhold. Men saltet har ikke løst seg opp. Du ser at det hvite er nede i saltet. Sånn kan vi skille dem fra hverandre. Og det er ikke sånn at det var mindre salt i forhold til vann her. Det er bare at det ble litt mye salt, så derfor hadde jeg like mye vann som salt. Så det stoffet som har høy løselighet i vann er sukker. Det skiller seg ut fra salt. Og saltet blir liggende på bunnen. Så det er de tre testene i fem hvite stoffer. Dere får ark som det skrev på begge sidene på, som dere kan bruke til å se hvordan forsøket blir utført, og også føre resultatet i. Så øverst skal du skrive hvem du utførte av. Hvis dere jobber sammen to og to, må det stå to navn der, altså klasse. Her ser du hva slags stoff vi brukte. Test nummer 1 er vannløselighet. Har bittelitt stoff i hvert reagensrør, tilsatt vann, og rist i 10-20 sekunder.
Rørene må merkes med susa, sina, po for sukkersalt, sitronsyre, natron og potetmel. Et av stoffene vil ikke løse opp i vann. Hvilket er det? Og hvis et stoff løser opp i vann, så ser du ikke stoffet i røret. Det ser ut som det bare er vann der. Test nummer to er farge med rødkålsaft, og her får du en indikasjon på de fargene som du vil få. Du kan fylle rødkålsaft direkte opp i rørene etter å ha gjort del 1 her. Eller du kan begynne på nytt og ha litt og litt stoff i hvert rør, og så tilsette rødkålsaft. Men det vil være to her som skiller seg ut. Altså potetmelet, eller det stoffet her, vil skille seg ut, fordi det fortsatt er noe hvitt på bunnen. Så et stoff som får rød farge, og et stoff som får blågrønn eller blå farge. Hvilke to stoffer er det? Så i test nummer tre skal du kun bruke sukker og salt. Først tømmer du rørene ut, så det ikke er noe vann igjen der. Det kan være litt vanndråper oppi, det er ikke så farlig. Så har du ganske mye sukker og ganske mye salt i hvert av rørene, og tilsett akkurat like mye vann som sukker og salt. Så rister du i 1-2 minutter de to rørene etter å ha satt korka på. Da vil bare ett av stoffene løse seg fullstendig opp, mens det andre stoffet løser seg ikke opp. Og det stoffet som ikke løser seg opp, da vil du se noe hvitt på bunnen her. Stoffet som løser seg opp, da ser du ikke noe hvitt på bunnen. Så i denne tabellen her kan du oppsummere resultatene fra forsøket. Den første testen har vi ned gjennom her. Løser de seg i vann? Hvis du ikke ser noe hvitt stoff inni røret, så svarer jeg ja. Hvis du ser hvitt stoff eller noe grums i røret, så svarer jeg nei. Farge med rødkålsaft. Noter ned den fargen du ser. Det er vanligvis lilla, rød eller rosa, blå, blågrønn eller grønn. Den siste testen, høy vannløselighet, skulle du kun bruke sukker og salt til. Bare ett av stoffene løser seg helt opp i vann, og da skal det stå ja her. Det andre stoffet løser seg ikke opp i vann, og da skal det stå nei der. Det skal ikke stå noe i de blå rutene her, for vi bruker ikke de tre andre stoffene i den testen. Til slutt følger du opp den dagen og den datoen forsøket ble utført. Og så kan du levere det her inn.